Tá við arbeiði í geometri det ordla viktigt at við hava ein góan spurskamblyant. Ein góan passara, helst við lasa. Og ein lineal. Her at við skulu bruka vinkelmátar, men det brukar við ikki uti. Við derfor við at taka og tekna innskriva ein sirkul og til tað skulu við bruka vinkelhálvbøydislinjur. Vinkelhålbøydeslinjer linjer som byta en vinkel som dur i helt. Og til det skal vi bruka passere. Vi tekar nålene i passerene og setter den i et vinkel ned. Og så tekner vi tverstriker og begge vinkelbeinene. Ene her og ene her. Så skal vi sette en kross. Akkurat stedene midt og i her, hender vi, tror jeg at det en vinkel halvbøydeslinje. Og så setter vi nålene i, etter mesjene som vi har gjort. Og setter ærestrikene i en krosse. Og setter nålene i hitt mesje, og setter hinestrikene i krossen. Her som linjen bare krossast, som vi har tatt av tekken. Og i vinkelnev skulle vi tekne en strik. Hendan strikan bøyter vinkelen sondur ut feir, akkurat lykke søra part. Så nu har vi tegnet ena vinkelhålbøydeslinje. Nu får jeg tegne hina bøy. Nalene og vinkelneve. Tegna ena strik og et mestjø av begge vinkelbeinene. Tegna en kross, cirka midt ui. Fra balen mestjøen som vi akkurat har gjort. Tekna ena striko i middelen her som da krosser. Og vinkelnev. Og så tekna vi ta trio vinkelhålbøydeslinjene. Efter på samme måte, nålene og vinkelneve. Sett et mestje vi og begge vinkelbeinene. Her og her. Tekna en kross ut fra mestjene. Her, og her, og sånn jeg bare striker det halte kila. Og så fra her som det krosseie, og ned i vinkelneve, tegner vi denne striker. Nå skjeres alle trutjer vinkelholdbøydeslinjene i en punkt. Hatta punktet midteplen og i to innskrivene sirklene. Og det mestjer sirkelen som man tekner herfra, mestjer vi alle søgene. Så nå tekker vi nålene og setter den i middeplen. Og så skulle vi stille passeren så løs at den mestjer vi alle søgene. Og trykker den. Og her. Nå tar vi til å stille den så løs at den mestjer vi alle. Så tekner vi en sirkel som inne i trykkanten. Så leis, at det en innskrivet sirkel.